Han er råere enn Jørgen Slipp. Han holder på med minst tre ting samtidig. Han gir solbrillen et ansikt. Ingen har noen gang sett ham i dårlig humør. Min damer og herrer, Alex! Velkommen, Alex. Tusen takk. Aldri har sett en mann som er så mye tøffere enn deg, Harald. Du er det. Ja, det er bare det å si. Ja, du, nytt show på gang. Kommer i NRK etter påske, nytt TV-program, men du har vært i USA og lagd innslag til showet ditt. Også en viktig ting, jeg kommer med plate. Yeah! Ja. Det kommer release i morgen. På kvinnedagen, det var viktig. Ja, selvfølgelig. In person, love Alex Rosen live. Det er altså platta di, den ligger et eller annet sted her. In person, men du var i USA, vi skal snakke litt om det, for du var i USA og lagde innslag til TV-programmet ditt, så kom redd på påske. Ja. Var det gøy? Det var veldig bra. Ja. USA var kult. Ja, du sa at du synes LA var litt harrig. Ja, det er veldig harrig. Det er så drøyt. Det er dødsdrøyt. Du bare kommer ned, og så kjører alle svære biler. Ja. Det er ikke en vi kjørte rundt der, så var det ikke en jeg tittet litt, for å se om det var en bil som hadde en liten motor. Ja. Det minste jeg fant, det var 3 liter. Det liker jeg. Så jeg leide meg en Mustang, da. Svær cabriolet, og 5 liter, 370 hester. Pff, det gikk fort. Vi var der, Harald. Vi leide en Datsun. Vi var faktisk en av de som leide den. Nei, leide du Datsun? Jo da, det var så billig, skjønner jeg. Ja, Datsun for dem. Du får ikke italienske biler. Ja, vi spørte om det spesifikt, og det fikk vi det. Det er bra, da. Se gutta, de leier japsebiler i stedet. Det er bra. Det er bra. Men du fikk masse nye. Jeg har så jævla mye manndom, ikke sant? Så jeg må ha en svær bil. Jeg mister all selvtillit min, Alex. Men du hang sammen med... Det er ikke meningen, da. Du hang sammen med en fyr som heter Bubba. Bubba, ja. Bubba, han må jeg fortelle om. Bubba, han er skikkelig feit. Han er så tung. Han veier 140 kilo. Ja. Og så det han driver med, da, det er at han kjører biler ned fra fjell. Ok. Ja, han gjør ikke noe annet. Han bare tar en bil, og så bare sier han, wow, a big mountain, I need to drive down that mountain. Du, ny plate på gang. For en mann, det er ny plate. Du valgte å synge på cover med covers. Men, ta den versions. Jo, men det skal jeg fortelle om. Nei, det er ikke mange cover her. Det er kanskje 5 covere. Ja, okay. Den disco-låta der, den er min. Og så er det noen veldig bra låter her, som jeg har dratt med en dame på å synge, som heter Horny Cellular, og det er når du er litt kåt og litt sånn fyllersjuk, og du bare må prate med fine modeller på telefon. Det er låt nummer 2, og så er det Human Fly, som er en jævlig kul... For et liv, sinnssykt liv du lever, hva er det der? Jo, men det kuleste da, er at når jeg kom der, så var det Cameron Diaz, hun har spilt inn en ny film som heter Let's Talk About Mary, eller noe. Ja, du har ikke streft henne også. Nei, men produsenten møtte jeg. Og produsenten, han hørte på Bobby Brown i bilen, og så er han fra LA, så kjenner han bare, you're from LA, listen, you're singing about Golden Shower, and big dick and everything. That's LA stuff. Og så hadde jeg ikke hørt Frank Zappa-versjonen. Så var det bra. Så var han, yes, that's me, you know. Like, I feel LA, it's my heart, and groove, and getting some burgers. Så går han og bløffer USA også, altså. Ja. Yeah. Det er det det dreier seg om. Uansett hva du trenger hjelp til, så er det en amerikaner som sier at, well, I fix this, I fix this. Alle fikser jo alt, men alle er jo bare bullshit, man. Så du blir jo grinte, ikke sant? Alle er så selvsikre. Så er alle over en kam, og jeg synes ikke det er noe... Hva tenker du på alle amerikanerne nå? Ja, for de er ikke sånn alle. De er veldig forskjellige, amerikanerne. Ja, de er det. De er sånn, noen er religiøse, men de er harde for det. Okay. Og så er det pornostjerner og stripper, og herregud, ja. LA er jo bare burnout. Men jeg tror, det sier mer om hvor du var i LA enn LA. Ja, jeg var på Mansion til Hugh Hefner, da. Det har jeg glemt å fortelle om. Hugh Hefner, det er Playboy-mannen. Nei, det får du ikke få lov til å fortelle. Ja, da lå jeg bare i jacuzzien. Alex, du får ikke lov å fortelle om det. Okay. Ja, vi er unge, det er 14-15-åringer i studiet. Se på de, da. Det var noen som kom i puberteten under intervjuet ditt, Alex, for alt du snakket om. Ja, lynvekst. Alex, du skal synge. Ja. Jeg vil bare ønske deg lykke til med plata di. Yes. Og TV-showet. Min navn er Alex! Yeah. La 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 la
Alex Rosén, veldig bra.